Hei og god jul alle sammen! Dette skal være en gave til mine foreldre. Og den skal være pakket med kjærlighet. Skal vi bare få pakket gaven her da? Dette kan jeg, vet du. Oi, dævel. Tenkte jeg ødelegger hele papiret med en gang. Så bare... Bare på kanten her da! Nei, faen. Det gikk jo i hvert fall ikke. Bare for fatte da! Dette ble ikke bra! Vært det bra nå? Ja. Ja. Det er kanskje greit. Ja, men det kan jeg sikkert legge. Her er den forundringspakken fra meg til dere. Er det det? Ja, vær så god. Nå skal jeg se da, om dere klarer å løse mysteriet. Mysteriet. Åh, forundringspakken. Ja. Jeg kommer ikke tenke på at det hele søkene blir full av papir. Hva? Og tomrom. Nei, det er ikke det. Du må lete nøye da, må du... Må du kjenne etter. Herregud. Den er jo fylt av kjærlighet. Jesus kjærlighet. Og du sa vi måtte leite. Gå inn. Ja, du sa vi måtte leite etter gaver. Ja, ja. Må ikke høre på meg, jeg snakker bare tull.